pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i skole og undervisning. Jeg heter Magnus Nord, og med meg så har jeg med meg... Eva Bratvold. Hei! Vi jobber to, begge to på Høgskolen I Østfold, og dagens episode den har vi kalt for Oppdager læreren om eleven jukser og bruker ChatGPT på oppgaven. Ja, hvorfor tenkte du på dette her, Magnus? Jo, det var jo sånn at I januar så kom jo ChatGPT som julekvellinga på kjæringa på de fleste av oss. Og du og jeg, Eva, vi har en modul som vi har laget sammen som heter Vurdering for læring. Og vi tenkte jo som sådan at det jo nesten uansvarlig oss å gå løs på et semester der vi tror at ChatGPT kommer til å være det de fleste snakker om I forhold til vurdering. Så hva var det gjorde? Hva gjorde vi I januar, Eva? Jo, nei, vi snakket jo om dette med ChatGPT og vurdering, som du sier, og da tenkte vi det her at vi kan ikke ha en vurderingsmodul uten at vi adresserer akkurat det spørsmålet. Men da fikk vi en stor utfordring, fordi at vi har jo ikke lov til å bruke ChatGPT med studentene våre. Vi sendte inn en spørsmål til... IT-drift på Høgskolen I Østfold og spurte om vi kunne få lov til å bruke dette med våre studenter, og da fikk vi avslag på det. Så var vi litt pågående, så vi ba om en felles ROS-analyse, en risiko- og sårbarhetsanalyse med IT-drift og juristen til Høgskolen I Østfold. Og der klarte jeg å gjøre en såpass god jobb at jeg avskueliggjorde at fordelen var større enn ulempene. Men vi fikk jo ikke lov til å bruke studentenes egne kontor, så IT-drift de hjalp oss å lage fiktive kontor på OpenAI sin ChatGPT. Og det vi har gjort I dette semesteret, det at først så lagde vi et pensum sammen, Eva. Ja. Og etterpå så lagde vi en oppgave som hadde som mål at vi ville at disse studentene våre, der 70% lærere I jobb, skulle prøve ut ChatGPT på oppgavene sine. Ja, og hvis jeg skal kort dra opp oppgaveteksten som vi lagde, så ba vi de om å la ChatGPT svare på en skriftlig oppgave. De fikk selv velge tema som læreren pleide å gi til sine elever. Vi ønsket at de skulle spesifisere både alder eller klassetrinn som elevene har når de gjorde det I ChatGPT. For eksempel besvar følgende oppgave som en femteklassing. Og vi anbefalte at de kunne jo teste ut på litt ulike klassenivåer, se om teksten endret seg noe. Og så sa vi at du skal stille ChatGPT minst tre utdypende korrigeringer eller spørsmål som har til hensikt å gjøre besvarelsen bedre. Dette jo dette vi har snakket om før, om at når du ber om en eller annen tekst, så vil du gjerne be om en eller annen form for utdyping av noe I teksten, kanskje. Så skulle de spille inn en refleksjonsvideo på en 2-3 minutter, og de skulle da svare på følgende spørsmål. Hvis en av dine elever hadde brukt ChatGPT til å besvare den oppgaven, slik du har gjort nå, hadde du oppdaget at eleven ikke hadde gjort oppgaven selv? Og I så fall, hvordan? Det andre spørsmålet handler om, hvordan vil din kunnskap om programmer som ChatGPT forandre hvilke typer oppgaver du gir eleven og hva som gjøres hjemme eller på skolen? Og det tredje spørsmålet var, ser du fordeler I å la elevene bruke ChatGPT I sin oppgaveløsning I tilfelle hvilke? Og nå, de siste dagene, så har jeg rettet 100 studentoppgaver på denne eksamensoppgaven. Og vi har valgt selvfølgelig å bruke refleksjonsvideo, en eksamensform som vi bruker mye på våre MOOC-studier på Høgskolen I Østfold, og også en form for oppgave som det vanskelig for ChatGPT å svare for studenten på. Så det veldig mange av våre kollegaer som har adoptert denne eksamensformen våren 2023. Så når jeg har gått gjennom disse videoene som
lærere har fortalt om sine erfaringer, så har vi fått en kollektiv kunnskapsbygging sammen med disse studentene, og det er noe av den erfaringen som vi ønsker å dele i denne episoden. Nå skal jeg si at det er en liten utfordring med datamaterialet. Den store, store flertallet av de studentene som er da lærere i praksis, de jobber til daglig i barneskolen. Så er det en god del i ungdomsskolen og i videregående også, og også noen få i høyere utdanning. Men den store delen av studentene som har svart på den oppgaven, de jobber i barneskolen til daglig. Og hva kommer vi da fram til? Spørsmålet som er dagens spørsmål på episoden, det er jo oppdager læreren om eleven jukser og bruker ChatGPT på oppgavene. Og det kan jeg faktisk ut fra dette materialet si ganske klart at lærere i barneskolen, de oppdager om elevene fusker ved å bruke ChatGPT. Og det argumenterer de med at de kjenner da elevene sine så godt. Noen blir nesten indignerte og sier «Hei, tror du ikke jeg kjenner elevene mine godt nok i forhold til hva de kan prestere?» Det oppdager jo med en gang om de plutselig begynner å skrive lengre setninger, hvis de skriver, bruker fremmedord, at plutselig skrivefeilen forsvinner, at nå er plutselig tegnsettingen perfekt. Slike ting, det kan læreren oppdage veldig kjapt om dette skulle inntreffe. Og veldig mange har et godt verktøy til å ta tak i en slik scenario, der de oppdager at en av elevene har prøvd på dette. Og da bruker mange eksempler på at de tar en elevsamtale og diskuterer med eleven hva de kan og ikke kan, og så på en måte drar de ut av det at dette har du kanskje brukt et verktøy, eller? Og veldig mange som har oppdaget den type fusk, som de forteller om, har på en måte synderen innrømmet dette med en gang. Så kommer vi til ungdomsskolen. Og ungdomsskolen, der er det ganske likt som i barneskolen. Der sier de aller, aller fleste lærerne at de kjenner elevene sine såpass godt, at de oppdager når de plutselig begynner å prestere på et annet nivå enn tidligere. Riktig nok så trekker noen fram at i starten av et semester så kan det være litt vanskeligere enn andre. Det lærerne også trekker fram på ungdomsskolen, det er at når elevene bruker referanser på kilder de ikke har lært i undervisningen, så er ofte et kontrollspørsmål hvor fikk du denne kilden fra. Så går vi over til videregående skole, og her er studentene delt. Her er det omtrent like mange som sier at de ville oppdaget det, som sier at de ikke ville oppdaget fusk. Her er det noe skiller mellom yrkesfag og allmennfag. De på yrkesfag trekker fram at de har såpass nær kontakt med sine elever, og at mye av undervisningen er praktisk orientert, så det er ikke så lett å fuske med ChatGPT. Men i en del andre fag så sier lærerne på videregående at dette kan være utfordrende. Ser en tendens at når vi går over til universiteter og høyskoler, så kjenner ikke underviseren studenten. I hvert fall veldig mange av mine kollegaer i høyere utdanning kjenner ikke studentene sine godt nok, og har ikke den personlige relasjonen til studenten, slik som læreren har i grunnskolen, og det blir dermed veldig mye vanskeligere å ta studentene i fusk. Et par andre spennende ting som jeg har sett når jeg har gått gjennom dette materialet, det er at gutter, eller de mannlige lærerne, de sier oftere enn de kvinnelige at de tror kanskje at de ikke hadde oppdaget fusk. Men det er ikke noe veldig stor forskjell mellom gutter og jenter i så en scene. Men jeg har jo sett litt grann på kommentarene dine, Magnus, fra at du har gått gjennom og vurdert disse besvarelsene. Jeg tenkte kanskje du kunne kommentere litt grann på noen av de tingene som du har notert deg her.
Og som dyslektiker så velger jeg da at Eva leser opp kommentarene, og så kommer jeg med litt utdypende kommentarer. Vær så god, Eva. Da skal vi gå gjennom en del av de notatene som jeg skrev ned når jeg vurderte disse oppgavene. Ja, jeg ser at en lærer kommenterer det, at det skumle er at ikke vi lenger trenger kunnskap siden AI svarer på alt. Hva skal vi si om det? Det er jo kunne jo vært, altså hvis du skal si det i verst mulig tenkelige form, så blir det jo sånn at motivasjonen for å lære synker fordi det viser seg at AI produserer teksten på en så enkel måte. Så den største faren der tenker jeg at motivasjonen til eleven forsvinner. Men vi har vel prøvd å vise ganske mange gode eksempler i denne podcast-serien på at det finnes kreative og gode måter på å bruke kunstig intelligens på i undervisningen. Så er det jo flere av de som på en måte peker på dette her med liksom språkdrakten som kommer ut, hvis jeg skal kalle det for det. Noe du har notert her, det er mange er ikke intelligent nok til å skjønne at dette er langt over sitt nivå. Hva er det som du har tenkt med den kommentaren? Ja, altså, og dette er ikke mine kommentarer, det er hentet ut fra hva disse lærerne sa da. De sa at mange av de har ikke prompt-kompetansen til å på en måte lage god nok juks da. Fordi for eksempel hvis de sier putt inn skrivefeil, så blir det så mange skrivefeil. Og de er ikke i stand til å vurdere, noen lærere sier for eksempel sånn, skriv som en femteklassing. Og så er de ikke helt enige med at det er slik en femteklassing skriver. Altså at det er for godt. Men et grep som noen av lærerne foreslår, som gjør at det kan bli vanskeligere for dem, og hvis du er en femteklassing, og så sier du skriv det som en tredjeklassing, da blir det et såpass lavere nivå at de sier at da kan det bli vanskeligere å oppdage, for der er det en del sånne feil. Men lærerne er veldig ofte ikke enige med ChatGPT. Så når det presenteres som en femteklassing, så er ikke de enige med kalibreringen av nivået på teksten i forhold til hvordan virkeligheten alltid er. Ja, og jeg ser jo det at noe av det som har blitt kommentert det at det kanskje er den for korrekt på kommaregler og rettskriving og bruk av fremmedord, så at man ofte kan avsløre de på at språket er for avansert. Eller så blir det kanskje for banalt i andre retningen, og så oppdager man det på den måten. Men her er det vel viktig å få fram at dette er jo lærere som kjenner sine elever. Så hvis elever begynner å bruke ord som de ikke ville ha brukt vanlig, så kan man kanskje regne med at det har kommet et eller annet sted ifra, kanskje? Det eksempelet du har der tror jeg nesten halvparten av studentene i denne innleveringen sa. At det er et ordforråd som enda ikke innehas av eleven. Det er veldig unaturlige ord, og det er ofte det som er den første indikatoren på at de begynner å lure på om det er noe ugler i mosen. Ja, men så ser jeg jo det her at noen av de besvarelsene som du har fått inn, de prøver å peke i noen andre retninger. En har notert at det å få håndskrevne svar kan være en mulighet til å forhindre juks. En annen en snakker om kreative oppgaveinnleveringer som tegninger, bilder og videobesvarelser. Ja, det er jo spennende. Den første, gå baklengs inn i fremtiden, en måte å unngå ChatGPT da, eller i hvert fall få eleven til å jobbe mye mer, er jo å gå tilbake til papirbaserte innleveringer. Da må jo eleven i hvert fall jobbe mer med stoffet. Og så setter jo jeg pris på som IKT-lærer at studentene arver noe av tankesettet vårt med å være kreative, sånn som for eksempel refleksjonsvideoen da. Den er det mange som trekker fram. Vi valgte jo spesifikt denne oppgavetypen å besvare med, fordi at det foreløpig er vanskelig å få kunstig intelligens til å lage videoer. Det kommer, men det kommer med avatarer, og vi krevde jo da at du skal være bildet av studenten i videoen, så vi kunne gjenkjenne studenten. Ja, nå vil det vel sikkert være mulig med litt sånn deepfake-teknologi og laste opp et bilde av deg selv og få det til å se ut som du snakker likevel. Vi skal jo ikke gå til at vi kommer dit også.
Dette er jo pedagogisk bruk av IKT etter dette studiet, og da tenker jeg at da har du sånn andre gode IKT-kompetanser at du faktisk skal få lov til å jukse i mine fag, tenker jeg. Ja, vi får se om vi skal holde det ansvarlig for det senere når det kommer, Magnus, selv om du da endrer mening. Men jeg ser jo her at en lærer foreslår jo også det å låse, for eksempel når elevene gjør digitale prøver, så at ikke de kommer seg ut av prøven, altså ikke kommer på noen andre sider enn det er på søkesider, eller om det er å bruke ChatGPT eller andre ting. Er dette på en måte den veien vi skal gå for å forhindre juks, tenker du? Det er jo absolutt det vi har avskydd i tiår etter tiår, dette her med at man skal stenge ressurser ute. Det er jo det motsatte av det vi egentlig ønsker, er jo at elevene skal bruke så mye kilder og hjelpemidler som mulig. På de fleste eksamener og prøver så står det jo alle hjelpemidler tillatt. Men det jeg la merke til, det var at jeg ikke så veldig bevandlet i Google Classroom, men at i Google Classroom så fantes det en funksjonalitet på prøver, der de ikke fikk lov til å gå ut av skriveverktøyet mens de skrev selve oppgaven, så de var på en måte låst. For en ting er jo at en del foreslår at man skal flytte besvarelsen fra hjemme til skolen, men så fremhever en del lærere at de har jo ikke oversikt over hva alle elevene gjør på skjermene til enhver tid. Så det er den der storebror ser deg tankegangen da, som trer inn. Jeg må si at personlig så er jeg ikke veldig glad i den, men muligheten finnes. Ja, jeg må jo også si det som har holdt på innenfor dette området en stund, at jeg har jo sett løsninger komme og løsninger gå. Vi har jo hatt løsninger hvor man ble låst til akkurat testen tidligere også. Husker det blant annet i UH-sektoren var sånn, at man da holdt på å si, fikk bare en litt avansert skrivemaskin egentlig å forholde seg til. Jeg har også sett dette med å overvåke elevenes skjermer, noe som jeg var sterkt imot når det kom, for jeg synes det måtte være veldig stressende for læreren å sitte og se på sin skjerm, 30 elever sine skjermer, for å finne ut av at de ikke gjorde det de var blitt bedt om å gjøre. Og jeg tenker jo det her at det å hindre de fra å liksom bruke andre hjelpemidler, for det er jo det er snakk om her. Kanskje heller burde vært spørsmålet, burde jeg lagd andre typer oppgaver? Men så har du notert inn en her, AI Writing Check. Hva ja, mener du her? Det er jo det vi har brukt i LMS-er i mange år, altså plagiatkontroller. Der man har på en måte, eleven har levert inn oppgaven, læreren sender alle elevenes oppgaver til en database for å vurdere om noe kopiert fra internett. Og så får man tilbake en rapport med mange prosent klippet ut fra nettet, og der kan du faktisk bevise at eleven har hentet fra denne websiden uten å sitere. Og da har du på en måte beviset klart. Så det jo da spørsmålet, og det her strides jo de lærde, om det finnes tilsvarende verktøy som kan oppdage om en tekst skrevet av kunstig intelligens eller et menneske. Og det begynner å komme noen slike verktøy som for eksempel ChatGPT Zero, men problemet at her kjemper jo utviklerne mot hverandre, de som utvikler verktøyene mot de som prøver å finne hva de skrevet. Og så langt så ligger disse verktøyene ganske mange versjoner tilbake. For eksempel ChatGPT Zero ganske bra på ChatGPT 2 produsert tekst. Og så kan det jo bli sånn at i fremtiden så blir de bedre hvis utviklingen stopper og så videre. Men her det en ting som setter total stopp, og det må jeg virkelig poengtere, at du som lærer har ikke lov til å ta elevens tekst og lime den inn i verken ChatGPT eller en slik plagiatkontroll, med mindre at institusjonen din har en databehandleravtale med et slikt verktøy, som på en måte sørger for at vi ivaretar personvernet til eleven. Og så vidt jeg vet, så det ingen kommune eller institusjon i Norge som har dette i dag. Så for dere som prøver å ta elevene i fusk ved å sjekke det mot for eksempel ChatGPT, det ikke lov. Du bryter da personvernloven. Ja, det jo en viktig ting å ta med seg, og jeg tenker jo fortsatt her at kanskje man heller bør tenke på
hva slags type oppgave man gir, i stedet for å tenke denne plagiatkontrollen, rett og slett. Det er noen andre kommentarer her også. Man sier jo det at de kunne jo like godt fått hjelp av foreldre, søsken og internett ellers, ikke bare kunstig intelligens, liksom. Og dette her var vi jo innom i en tidligere episode, at elever som har ressurssterke foreldre, for eksempel, får kanskje mer hjelp hjemme til å besvare sitt skolearbeid enn elever som har mindre ressurssterke foreldre. Og det har vi aldri kalt juks. Det har vi aldri tatt juks, for vi har i hvert fall ikke kunnet klart å avdekke det på samme måte tidligere, men det er jo på en måte litt sånn klasseforskjell fra de som har foreldre som kan hjelpe til, eller søsken, eller kamerater som kan hjelpe til, kontra de som ikke har det. Så kanskje rett og slett verktøy som ChatGPT i sånn sett er litt mer samfunnsutjevnende. Ja, det har vi også snakket om, at det å bli, jeg håper å si, mer likeverdig med andre, og at dette da ikke er en form for juks, men kanskje mer en form for kompensasjon utifra hva slags utfordringer de har, eller hva slags manglende støtte de eventuelt har, sammenlignet med andre. Her er det en annen lærer som jobber på mellomtrinnet, ser jeg, som er litt grann bekymret. Han eller hun, jeg vet ikke om kjønnet på læreren, sier at det vil ikke bruke ChatGPT i sin undervisning, fordi vedkommende er redd for at elevene blir litt late. Ja, en del mener jo at det ikke har noe på barnetrinn å gjøre, at man får vente til de blir eldre, og dette er mye av det samme som vi var inne på i stad, at en del lærere er redde for at elevene mister motivasjonen når de ser på en måte hvor enkelt det er for ChatGPT å skrive en tekst. Men det mange av lærerne på barnetrinnet trekker fram, det er jo dette med skrivestartere. At de sier at det er mange elever som sliter med å komme i gang med skriveprosessen. Så det er i hvert fall en 10-20, kanskje opp i 25%, som nevner dette her med å bruke ChatGPT som en skrivestarter, også helt ned i barneskolen for å sette i gang skriveprosessen, og at eleven fullfører historien etter at ChatGPT har startet på den. Ja, og det tenker jeg kan være en god idé. Ja, og det kan jo, historiene kan jo utvikle seg på så mange måter. Jeg ser her at noen av lærerne tenker også litt annerledes, for eksempel når man da får en tekst generert fra ChatGPT eller lignende kunstig intelligenser, så tar man utgangspunkt i den teksten, og så skal man finne kildene som underbygger det. Og jeg har en annen her som sier det at elevene skal da skrive et sammendrag også av de ferdiggenererte tekstene tilpasset sitt eller sin aldersgruppe. Ja, det var flere som nevnte eksempel med Flip Classroom da, at vi kan generere en tekst i fellesskap i klassen om et tema. Men så blir det opp til elevene å bevise det og finne kilder for å støtte opp under den teksten som ChatGPT har skrevet. Så de blir faktasjekkerne på en måte, og skal på en måte gå i dybden på teksten og se om den holder vann. Ja, det er vel det du har notert deg ned som at de skal være detektiver. Ja, i barneskolen så er det mange kreative lærere, så hvis du tar, og det har vært påske rundt den innleveringen, så det har vært mye påskedetektivtenkning hos en god del lærere. Ja, men det er jo uansett et godt utgangspunkt, tenker jeg da, at man forholder seg til teksten som sådan og prøver å underbygge den eller avkrefte den. Det viktigste som ikke vi skal glemme bort, det er når man får denne type genererte tekster. Det er jo å tenke på hva som er målet med disse tekstene. Er målet det at elevene skal formulere disse setningene med egne ord? Eller er det meningen at de skal få ut en tekst som de skal lære et eller annet av, om det så er en faktatekst? Tenker jeg da at man må tenke litt på hva er målet med aktiviteten som foretas. Og når du nevner dette med å lære fra tekst, Eva, så er det en god del som trekker fram dette her, at
tekstene som elevene finner på internett er ikke ofte tilpasset dem. Så Nei. at de er for vanskelige, veldig ofte, av og til for lette, men veldig ofte for vanskelige, og at man rett og slett kan ta den teksten man finner om et tema på internett, og ta med seg og kopiere den teksten, gå til ChatGPT og skrive «Jeg er en femteklassing, kan du prøve å forklare meg dette?» Og så får man litt enklere, litt lett, mer lettfattelige tekster, men som likevel har høy kvalitet. Ja, og dette snakket vi om for, var det to episoder siden? Dette her med å la ChatGPT eller kunstig intelligens være din lærerassistent på en måte. For eksempel det vi brukte da, det var vel begrepet metaforer, tror jeg, hvor man da kunne da be kunstig intelligensen om å forklare hva metaforer er, forklare det med eksempler, forklare det på enklere måter, og så videre. Så jeg tror jo at det ligger mye læring i det også. Så hva vil du konkludere med etter denne første gang vi har prøvd å la våre studenter prøve teknologien i hendene selv, få de erfaringene? Hva tenker du? Veldig mange uttaler at dette første gangen jeg har prøvd ChatGPT. Dette var veldig interessant og spennende. Så det at vi har fått studentene til å faktisk prøve ChatGPT, det tror jeg har vært viktig. Alt for mange har hørt diskusjoner om det, men ikke prøvd det tidligere. Og så til slutt, Eva, så stilte vi jo et spørsmål til studentene, hvordan innstillingen de hadde det, om de var positive eller negative. Og jeg vil si helt klart at det store flertallet av de lærerne som er studenter hos oss, de er positive, men er litt tilbakeholdende i forhold til at de ser alltid ting både positivt og negativt. Men jeg opplever at studentene, lærerne altså, er mer positive enn negative og er egentlig ganske fremsynte og klar for å ta i bruk ny teknologi. Og en del er jo da frustrerte over at kommunene deres for eksempel har sagt nei, du får ikke lov til å bruke ChatGPT med elevene, det bryter personvernet. Men uten at vi behøver å se veldig langt inn i krystallkula, så tror jeg nok at vi kan være ganske sikre på at dette teknologi som ikke kommer til å forsvinne. Nei, jeg håper jo at vi snart får teknologiske løsninger allerede til høsten. Jeg har hørt at enkelte funderer på løsninger som kan være GDPR-compliant, og at vi kan håpe på at allerede til høsten så vil en del kommuner og skoler få tilgang til å bruke dette her sammen med elevene. Og da er det viktig å holde seg orientert og vite hvordan du skal bruke det på en god måte. Da tror jeg vi skal runde av denne episoden. Vi håper at det var litt avklarende og litt beroligende at de fleste lærere, vi har jo regnet ut et gjennomsnitt, Eva, til slutt, der jeg har på en måte vurdert studentenes svar, og der 1 betyr at man oppdager ikke fusk, og 0, det betyr at man oppdager fusk. Og 2,23 eller 75% av lærerne på dette studiet og i denne testen sier at de vil oppdage fusk hvis elevene bruker ChatGPT i sin oppgaveinnlevering.